Glitter energidosinga er det nye tilskuddet til Glitter energi. Vi jobber med å utvikle og selge bærekraftige løsninger til bedriftsmarkedet. Circle K skulle etablere et nytt anlegg her på Kongsbergporten. Og de tenkte fremtidsrettet og ønsket å bygge det som et moderne 40-ladeanlegg. Utgangspunktet her er jo elbilladerne med samlet installert ytelse på 1800 kW. Det vi i Glitter energiløsninger gjør er at vi supplerer det med et batteri. Kombinasjonen av hurtigladeanlegg og batteri har ikke blitt gjort før i Norge, så det er veldig spennende å få være med på å utvikle dette konseptet. Den piloten vi kjører her på Kongsbergporten kan være med og legge til rette for at den kan etablere flere og større hurtigladeanlegg på plasser der den ellers ikke kunne gjort det igjen.